Hei, Iselin, det er meg igjen. Jeg vet jeg har sagt mye før og sånn, men jeg har det bedre nå, så jeg har det. Du kommer til å se det. På livet mitt er jeg 34 år. Jeg har ingenting. Jeg orker bare ikke å begynne her på nytt igjen. Jesus. Han prøver å fortelle denne personen, liksom. Og så svarer han med litteraturvitenskap. Du har familie som backer deg opp. Du har venner. Du er en smart fyr. Kom igjen, liksom. Det kommer til å bli bedre. Alt kommer til å ordne seg. Du gjør ikke det, vet du.